Da skal vi kjøre litt vedlikeholdstrening. Nå, før elgjakta starter om en par dager. Ja. Det blir fint det. Ja, det blir fint, vet du. Bianca er godkjent ettersøkshund, og det er en Django også. Men det er liksom minste kravet. Så hundene må fremdeles vedlikeholdstrenes. Og det skal jeg gjøre nå. Jeg har lagt en par spor på en 400 meter, et slepespor med en skank. Uten noe blod. Og det har vært noe siden i morges. Nå ser vi om det går an da. Sporstaden er nå oppe på steinen der. Så ser vi om hornen lukter nå. Her er det hår. Skinnbit. Ja, igjen nå her. Nei, hva er det nå her? Det var sånne fin sporet da, Bianca. Nå er det bare lett å gå. Prøv å ta litt med ro. Ja, det som er greia. Underveis så har jeg lagt ut et par skinnbiter. Nå må vi se om jeg finner dem. Jeg har lett av noen hjelper. Jeg har gått seg litt av Østerheim. Begynner å spørre. Flink til den, Bianca! Nei, nå er det her. Nå er det skinn der. Vi oppdager ikke, ja. Vil jo fremme i hvert fall. Det er jo ikke noe fare for. Men ja. Nå vet jeg, i skinner til det store. Men det er en risiko når hunden går for fort. At han går forbi ting og ikke markerer i sporet. Prøv å gå i normal tempo nå. Det er ikke at det ikke er noe konkurranse.
sving, det er nærmest den siste skinnerva her. Helt fersk elgskit, vet du. Begynner jeg å nærme seg slutten. Skal vi se. Skal du klare det, eller? Hva var dere for noe? Ja, kom hit du. Ja, du fanget. Ja. Det gikk jo der, da. Ja, bra tempo dere bjennka. Det var bra tempo. Du fant den, du. Så det var bare et slepespor av en skank. Den var vel vært så vidt dyppet i vatten, og nei, dyppet i blodet fra dyret. Og Bianca, her! Bianca! Dyppet i blodet fra dyret og frisset sånn. Og så må jeg den brukte slapping etterpå. Ja, jeg skal få meg det. Den er liksom en premie. Tenkte på. Ja, litt flekk. Nå skal vi sporstarten er bort på der. Men der må nettopp springe en elg her. Og den skal vi ikke gå på. Django! Vi skal ikke gå på elgen der. Vi skal følge en kjedelig skank. Her, vi skal ikke gå der. Her nå. Kjell. Er den her?
Her må jeg prøve å gå litt rolig også. Nå får jeg... Vilje til å komme seg fremover i sporet. Hvor er det? Det er ca. 400 meter da. Vent litt da, Django. Stopp. Ta med ro nå, Django. Rolig. Det er sånn drømmeterreng, ja. Ta litt med ro nå, Django. Slapp av. Django, stopp, stopp, stopp! Sånn, ja. Fint, ja. Her har vært noen skinnbiter. Men jeg tror det. Plastene har gått dalen her, men det er en skinnbit litt lenger ned. Vent, ja, vent! Kom her, du. Stopp da! Stopp! Sånn, ja. Du da. Jeg tror ikke for at vi har passert en skinnbiten da. Mm.
Der var han, vet du. Rolig, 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 rolig. Alle skal over her. Rolig. Først da. Det blir finnet sporet på her. Mulig der. Ta ned ro, du. Nei, men hva var dere da? Hva var dere? Ja, ja. Du var flink. Ja, du var flink. Du var det, vet du. Skal vi ta kniven løs? Du var flink. Skal vi ta kniven løs? Det er kampen ditt, Jango. Det er noen gang litt. Ja, jeg kan. Ja, det er ikke sant. Jeg har ikke nydeløst den. Vent, ja. Vent, vent. Skal vi gå hjem da? Skal vi gå hjem? Skal vi gå hjem nå? Kan vi ikke nå kunne kjenne hjem? Det er fint å finne en måte å renske det igjen. Ja, det var altså det er likeholdstrening. Bare med slep og en rådyrskank. Så bare for å ta landet her. Kanskje en times arbeid. Med legging av spor. Og gå sporene. Føler jeg meg mye tryggere nå. At hundene gjør det de skal gjøre. Kom her nå! Django! Django! Så får de legge av med belønningen av siden. Og spise opp det rådyrskanken. Blir det ikke noe bedre enn det, Django?
Den jeg anbefaler alle sammen å gjøre det her før det blir alvor ute i skogen i høst. Håper jeg alle sammen lykkes.